Hei, mitt navn er Olav Torvund, og velkommen til denne forelesningsserien om ytringsfrihet og medieregulering. Den primære målgruppen for denne forelesningsserien er studenter i faget ytringsfrihet og medieregulering, som har fagkode RINF 1100 ved Universitetet i Oslo. Det er et 10-poengsfag som opprinnelig ble utviklet for studieprogram Digitale medier. Et studieprogram som man var klok nok til å avvikle, omtrent da det ble størst behov for det. Det er et kurs som ikke forutsetter juridiske forkunnskaper. Slik at dette er det vi jurister gjerne pleier å kalle et fag for ikke-jurister. Jeg velger imidlertid å gjøre disse forelesningene tilgjengelig for alle som måtte være interessert i emnet, så de vil være tilgjengelige på YouTube og på semestersidene for fag. Jeg deler denne innledningen i to. Først denne innledningen som jeg nå starter på, som er generell for alle som måtte være interessert i tema. Og så lager jeg det jeg kaller del 1b, som er en innledning særlig for de som skal studere faget, med en del praktiske ting om faget og det å studere slike fag og sånne ting, som kanskje har mindre interesse for de som ikke har planer om å studere faget og ha eksamen i det, og så videre. Litt om forelesningsformatet. Utgangspunktet så pleier disse forelesningene å være 2-10 dobbelttimer, altså 20 forelesninger av 45 minutter, fordelt over 10 uker. Og de går etter timeplanen onsdager fra 10:15 til 12:00. Nå ser jeg ikke noen grunn til å holde meg strengt til det formatet som har å gjøre med liksom tildelt auditorie og slike ting, når jeg gjør det på denne måten her. Så jeg avgrenser nå etter tema, ikke så mye etter tid. Så om noen forelesninger blir kortere enn 45 minutter, kanskje noen blir lengre også. Egentlig burde det ikke bli det, da bør jeg helst dele de i to, men vi får se når vi kommer så langt. Og det kan godt bli flere enn disse 20 timene, altså det kan godt bli flere enn 20 forelesninger, selv om det var 20 forelesningstimer som opprinnelig var. Det vil vise seg, jeg tar sikte på å komme gjennom de temaene vi skal gjennom, og jeg har også som mål å gjøre dem tilgjengelig på onsdager, slik at studentene kan finne dem på de tidspunkter som står oppgitt i timeplanen. Ytringsfrihet bør finne sted. Det er det som står i grunnlovens paragraf 100. Bør skal leses som skal. Alt dette skal vi komme tilbake til når vi litt senere kommer til ytringsfrihetens rettslige grunnlag. Kan ta også med den europeiske menneskerettighetskonvensjonen artikkel 10, første ledd, hvor det står «Enhver har rett til ytringsfrihet». Denne rett skal omfatte frihet til å ha meninger og til å motta og meddele opplysninger og ideer uten inngrep av offentlig myndighet og uten hensyn til grenser. Vi kommer tilbake til både Grunnloven og Menneskerettighetskonvensjonen. Vi kan diskutere ytringsfrihet i minst to ulike perspektiver. Vi kan diskutere hvilke ytringer som bør være tillatt, og hva som ikke bør være tillatt, og det kan vi jo alle ha våre meninger om. Det er det jeg velger å kalle en politisk tilnærming til ytringsfrihet. Ikke noe galt i det, selvfølgelig. Men vi kan også diskutere hvilke ytringer er tillatt, og hvilke er ikke tillatt etter gjeldende norsk rett, som altså er en juridisk tilnærming, og det er det vi skal diskutere her. Så hovedtemaene som vi skal gjennom, det er altså ytringsfrihetens rettslige grenser. Hvilke ytringsfrihet er tillatt, og hvilke ytringer er ikke tillatt. Da kan man si at grensen mellom hva som er tillatt og hva vi mener bør være tillatt og ikke bør være tillatt, er ikke alltid skarp. Det vil vi oppdage etter hvert. Og for å si det jo at jeg ser ingen grunn til ikke å si hva jeg mener om de spørsmål som behandles, også når det ikke er spørsmål om rettslige vurderinger. Jeg regner med å ha intelligente og oppegående studenter og andre tilhørere som ikke vil ha problemer med å skille mellom når jeg sier noe om gjeldende rett og når jeg gir uttrykk for mine egne meninger.
og som noen fort vil oppdage. Jeg liker ikke Fremskrittspartiet, jeg liker godt å si det, for det vil man oppdaget uansett. Og de har jo ofte en sånn ytringsfrihetsretorikk, som jeg synes er ganske hul og hyklerisk. Det kommer vi sikkert til å komme inn på en del. Og vel, det er lov å være uenig, det kommer vi også til. Så hvis du synes at det jeg sier nå er, hvis du er veldig uenig i det, så får du bare akseptere at vi ikke er enige. Og som sagt, de underliggende synspunkter, de skinner jo alltid igjennom i det man sier uansett. Så det er ikke noe grunn til å prøve å legge skjul på det. Forløsningene er i stor grad basert på min bok Ytringsfrihet og medieregulering, eller om vi skal være mer presise, så er boken egentlig basert på forløsningene. Etter å ha forelest om dette i ca. 15 år og hatt en slags konstant dårlig samvittighet for manglende lærebok til studentene, måtte jeg jo til slutt skrive boken selv. Noen studenter i noen tidligere semestre har fått noen uferdige utkast. For dette er et prosjekt som har blitt påbegynt og av ulike grunner avbrutt mange ganger før jeg endelig klarte å få skrevet den ferdig nå fram mot sommeren 2020. Forløsningene vil gi oversikt og hovedlinjer, mens man må til boken for en mer utfyllende og detaljert informasjon. Det er slik jeg pleier å legge opp mine forelesninger. Jeg synes forelesninger er egnet til å trekke en del hovedlinjer, gi en del oversikter, men ikke så mye til å formidle mer detaljert informasjon. Da får man ty til lærebøkene. Noen av de temaer vi skal gjennom i løpet av disse timene. Der var ytringsfrihet. Hvorfor har vi ytringsfrihet? Ytringsfrihetens rettslige grunnlag, altså menneskerettighetskonvensjonen og grunnloven. Ulike former for ytringer. Og så kommer vi til det som blir et hovedtema om ytringsfrihetens grenser. Der kom vi inn på spørsmål som diskriminerende hatefulle ytringer, ærekrenkelser, privatlivets fred, blasfemi, hensynsløs atferd og netthets, bruk og spredning av bilder, seksuelle ytringer, gjerne kalt pornografi, taushetsplikt, ansattes ytringsfrihet, informasjonsfrihet, altså retten til eller adgangen til å motta informasjon, og derunder offentlighetsloven. Så under overskriften medieregulering så kommer vi til å si litt om sammenhengen mellom medieregulering og ytringsfrihet. Noe om redaksjonell frihet, herunder om redaktøransvar og kildevern. Si litt om kringkastingsregulering og om markedsføring. Det er hovedpunktene under dette. Ytringsfrihet er et hovedtema, men jeg skal innom et par andre spørsmål som har vært oppe i diskusjonen noen gang. Ytringsansvar er noe vi kan støtte på. Ytringskultur kan det være grunn til å si litt om. Det henger sammen. Ytringsetikk. Altså dette som egentlig ikke har noe direkte med rettslige spørsmål å gjøre. Ansvar kan jo være det, for det er rettslig ansvar, men ytringsansvar, det var et ord som i hvert fall jeg merket meg i debatten omkring Muhammed-karikaturene, som vel var i 2005, kjølvannet av det. Det kan godt hende det hadde sirkulert før også, men det var i hvert fall da jeg la merke til det. Og da ble det nærmest slik at man måtte vise ansvar ved ikke å bruke sin ytringsfrihet hvis andre kunne komme til å føle seg krenket eller bli provosert. Det er klart vi har alltid ansvar for våre ytringer. Slik at ytringsfrihet, ytringsansvar, ja det har vi. Vi kan ha rettslig ansvar for rettstridige ytringer, som er det denne forelesningen i hovedsak vil handle om. Man kan bli straffet, og man kan bli erstatningsansvarlig i visse tilfeller. Og så har vi mange ikke-rettslige sanksjoner som vi kan utsettes for. De fleste av oss sier ikke alltid hva vi egentlig mener i enhver sammenheng. Det er gamle skikk- og brukregler at er man i et selskap, så skal man alltid rose maten. Selv om man synes at tørrkokt stek med ihjelkokte grønnsaker og posesaus ikke er det mest spennende maten man får, så sier man jo ikke det, selv om det er det man kanskje tenker. Man sier heller ikke til hun som viser seg fram i sin nye kjole og sier at ja, den hadde vært veldig fin hvis du hadde vært 20 år yngre. Dessuten fremhever den veldig mye, den litt for brede baken din. Jeg kan godt tenke slikt. Man kunne sikkert finne på noe slikt om hvordan damer ser på menn som ikke vet å kle seg også. Men vi sier ikke sånt vanligvis. Og
hvis man alltid sier alltid hva man mener, så utsettes man nok for en del sosiale sanksjoner. Man blir kanskje ikke en populær gjest i selskapslivet. Og vi vet også at noen ganger så trår vi varsomt for ikke å liksom, sette i gang en eksplosjon. Altså den rasistiske onkelen som eksploderer hver gang man tar opp innvandringsspørsmål, så går man litt på tær og man snakker aldri om det i vedkommendes nærvær. Slik at det er mange grunner til at vi ikke sier det. Men jeg skal ikke gå noe nærmere inn på. Men om man skal diskutere ytringsansvar i noe annet enn rettslig sammenheng, så blir det spørsmål om hvem skal definere hva som er ansvarlig opptreden, så lenge ytringene er lovlige. Vi kan alle mene og synse noe om det, men ingen kan avgjøre hva som er ansvarlige ytringer, med mindre man snakker om rettslig ansvar, og det er snakk om ulovlige ytringer. Ytringskultur. Vi kan godt kalle det et godt debattklima. Grunnleggende sett et saklighetskrav. Jeg skal ikke gå gjennom hele Arne Næss saklighetslære her. Men noen hovedpunkter. Argumentere om sak, ikke angripe person. Men, som vi forstås kommer til også, at noen ganger kan det være et mål, og noen ganger også legitimt å argumentere for å diskreditere en annen person. Så jeg sier ikke at man ikke skal gjøre det, men i vanlig debatt så bør man ikke gjøre det. Så det tar mannen i stedet for ballen. Det er ikke noe god debattkultur. Vi skal ikke tillegge motparten standpunkter som han eller hun ikke har gitt uttrykk for. Altså det som ofte kalles en stråmannsargumentasjon. Man sier at fordi du tilhører høyresiden eller venstresiden, sympatiserer med det og det partiet, er opptatt av de og de spørsmål, så klistrer man på deg et standpunkt. Så blir du kanskje trengt opp i et hjørne om å forsvare deg mot noe du aldri har sagt og aldri har ment. Noen har laget en stråmann. Og så er det en sånn avsporingsteknikker, noe av det kalles sånn whataboutism. Diskutere hvordan man skal håndtere norske utslipp. Og så sier noen, ja, men hva med alle de utslippene som er i Kina? Skal vi ikke gjøre, er ikke viktigere for å gjort noe med det? Jo, sikkert, men det har ikke vi så mye å gjøre med. Så vi får ta det vi kan gjøre noe med, uten at det skal avspores liksom med, ja, men hva med alt andre som vi ikke kan gjøre noe med, for eksempel. Og så er det viktig, vi må tåle å være uenige. Vi er ikke alltid enige, og det er ikke alltid vi blir enige, og det må vi akseptere at dette er vi faktisk ikke enige om. Og vi må kunne leve med den uenigheten. Og i det så ligger også at vi må tåle kritikk. Og det synes jeg kanskje er noe av det som oftest svikter i debatt, særlig i sosiale medier. Det er at klarer ikke å være uenig, da liksom går man i krigsmodus med en gang, begynner å angripe person, og man tåler ikke kritikk. Og det ser vi også blant folk som burde være i stand til det, blant politikere og annet. Det er jo sånn, altså, det at man får kritikk, og det at man også får en krass kritikk, ja, det betyr ikke at man blir kneblet. Og det er jo, jeg synes jo av og til er patetisk når enkelte liksom på riksdekkende medier står og sier at jeg er blitt kneblet. Det er jo bare dumt, men vi hører det ofte likevel. Og vi må kunne gjennomskue de som straks de får kritikk, kryper inn i offerrollen og prøver liksom å vinne mest mulig sympati og sier at de er så slemme med meg, de prøver å kneble meg og alt det der. Dette er ikke rettslige spørsmål, så jeg skal ikke utdype det noe nærmere. Litt av ulike former for debatter eller diskusjon. Jeg prøver å sette noen navn på dem. Man kan diskutere hvor vellykket det er. Det var i hvert fall et forsøk fra min side. Jeg har kalt konstruktiv uenighet. Vi diskuterer for å utvikle kunnskap og utvikle våre synspunkter. Kanskje skal vi bli enige om noe. Kanskje skal vi lage en felles innstilling, en felles rapport. Og vi må diskutere oss frem til enighet. Og da vil det også ofte være en del kompromisser vi skal enes om et resultat. Men det er også det vi har i kollokviegrupper, hvis jeg er studenter, hvor vi diskuterer, kommer inn med ulike synspunkter som vi bryner på hverandre, og diskuterer med det felles mål at dette, vi skal lære en god del av den diskusjonen. For det er ofte lærerikt å diskutere. Så har vi det jeg har valgt å kalle konfronterende uenighet. Det er når vi skal prøve å overbevise den andre motparten vår. Argumentere for at ja, men altså, du bør støtte dette, eller være mot dette, eller sånn eller slik. Det er vel ikke så veldig ofte at man faktisk lykkes
lykkes med å overbevise motparten. I hvert fall ikke der og da. Det er sjeldent at noen på en måte strekker våpen over bordet og sier at du har rett, jeg gir meg. Men jeg tror ikke jeg er alene om at etter en sånn diskusjon noen ganger har tenkt at ja, jo, kanskje de hadde et poeng der. Og så neste gang saken kommer opp, så har jeg moderert mine synspunkter litt. Det kan også virke motsatt. Jeg blir heller ikke alene om å ha gått fra en diskusjon og har tenkt på hva det har vært, og så kommer jeg på at det var dette jeg egentlig skulle ha sagt. Og så har jeg på en måte utviklet mitt synspunkt og kanskje skjerpet min argumentasjon til neste gang spørsmålet kommer opp, fordi jeg har vært igjennom en sånn diskusjon før. Og så har jeg, valgt å kalle det demagogisk uenighet. Det er ikke helt treffende, men det får nå stå som det står. Jeg kommer ikke på noe bedre. Og det er den typiske sånn, hvor vi diskuterer for å overbevise tilhørerne. Når Erna Solberg og Jonas Gahr Støre diskuterer, så har de nok ingen illusjoner om å overbevise hverandre. De har nok også diskutert de fleste spørsmålene før. Og de diskuterer ikke for å overbevise hverandre, men for å overbevise tilhørerne. Så de henvender seg ikke til hverandre, egentlig, selv om de på et vis gjør det når de diskuterer med hverandre. De henvender seg egentlig til de som hører på eller ser på diskusjonen. Og i en sånn diskusjon, så kan det nok også ofte skje at man forsøker å diskreditere motparten. Kanskje er det legitimt å gjøre det. Man vil vise at, sorry, dette her kan du ikke noe om. Du har ikke forstått det. Du har ikke peiling. Slik at vi svekker vår motparts troverdighet. Det er kanskje det man gjør også i nok så formaliserte og dannede former i en rettssak, hvor jo målet ikke er å overbevise motparten, men å overbevise retten om noe. Ytringsetikk. Jeg er litt ambivalent til alle de som skal komme trekkende med etikk i mange sammenhenger. For å stille spørsmålet, så skal vi liksom polstre de rettslige grensene med et slags etisk lag. Og hvem skal i så fall definere hva som er etisk opptreden, så lenge ytringene er lovlige? Og så skal vi da si at det er lov til å være slik at grensen for det lovlige er langt videre enn grensen for det anstendige, og det de fleste av oss vil anse for å være akseptabelt. Vi kan ha en profesjonsetikk, innen advokatetikk, forskningsetikk for eksempel. Det kan være bransjeetikk, som presseetikk, og som håndheves på litt ulike måter. Men samtidig er det slik at det er lov å være slem, selv om det kan være slemt å være slem. Så hvis det man sier er lovlig, mange synes du er slem. Noen har kjører podcaster som de stadig får kjeft for, fordi at de er slemme mot andre. Hvis de velger å ta den rollen, så kan de godt gjøre det. Selv om mange vil mene at det er ikke særlig pent gjort av dem. Scenenekt er også et spørsmål som ofte har dukt opp. Første gangen jeg støtte på det, jeg tror det var i 2009, Litteraturfestivalen på Lillehammer hadde invitert den britiske holocaust-fornekteren David Irving. Det skapte mye diskusjon. Det endte med at han ikke kom, men det var veldig mye diskusjon om han skulle trekke invitasjonen tilbake eller ikke. Men de hadde invitert ham. Det er selvfølgelig ingenting som sa at de burde gjøre det. Da nordiske mediedager inviterte Steve Bannon. Det var ingen som... Det var ingenting som sa at de måtte invitere ham heller, og de som gjerne inviterer sånn, de får jo mer enn nok av medieoppmerksomhet og slipper til uansett. Og igjen så er det slik at det er patetisk når noen sitter på TV-kanaler og forteller dem at de blir kneblet fordi at de ikke slapp til i et eller annet program eller et eller annet sånt. Ingen redaktør har plikt til å publisere et innlegg, med et unntak som vi kommer tilbake til når vi kommer til medieregulering om tilsvarsrett. Du skriver noe og mener at dette er det veldig viktige at verden får vite om, at de får kjennskap til dette og dine argumenter. Det er ingen som har plikt til å publisere dette. Klipp fra virkeligheten.
Jeg pleier i mine forelesninger gjerne å bruke aktuelle, og i og for seg noen kanskje sånn kallet evig aktuelle klipp fra nettaviser, kanskje også noen videoklipp enn dette her. Det er flere grunner til at jeg gjør det. En grunn er for å understreke at det vi holder på med, det er ikke noe som noen professorer sitter i sine elfenbenstårn og grubler seg frem til. Dette er noe som skjer rundt oss hele tiden, og det vi holder på med har betydning for det som skjer rundt oss hele tiden. Det er viktig å kunne relatere det vi studerer til den virkeligheten som omgir oss. Og da får jeg si at dette lages vårsemester 2021. Og når disse forelesningene, eller opptak av forelesningene, blir liggende ute, så kan jo tiden komme til å løpe fra mine eksempler. Dette er et fag som undervises annet hvert semester i vårsemesteret. Og det kan jo godt hende at jeg kommer til å oppdatere noe av dette før våren 2022. Kanskje skjer det ting som gjør at det også faglige innholdet er litt utdatert, da er vi jo nødt til å gjøre noe med det. Men det kan også være at jeg oppdaterer noen av eksemplene. Men jeg kommer nok ikke til å gjøre det før det. Og om jeg gjør det da, vel, time will show. Det vet jeg ikke riktig. Og så kan vi noen ganger risikere, for de av dere som velger å se dette på YouTube, at YouTube kan gi oss litt problemer. YouTube har en lei tendens til å blokkere musikklipp. Også når det som brukes er klart innenfor rammen av det som er lovlig sitater. Og det har ikke jeg noen kontroll over da jeg laget tilsvarende serie om opphavsrett. Så fikk jeg stadig problemer med at jeg lastet opp en video på YouTube, og så kom tilbake med at det og det var blokkert, og så måtte jeg redigere ut noe. Det kan godt hende, færre den type eksempler her, men man skal ikke være trygg, så det kan godt hende at vi risikerer å få noen problemer med YouTube her også. Dette er et gammelt klipp som jeg tar med nå, som er blant de såkalt evig aktuelle Vendela Kirsebom, eller Thomasen som hun vel het den gangen, som klaget over at hun fikk søvnløse netter. Det var gift med Olav Thomasen, og det var medias omtale av han som ga henne søvnløse netter. Daværende generalsekretær i Norsk Presseforbund, Per Edgar Kokkvold, som da sier at ytringsfriheten er ikke alltid hyggelig. Nei, den er ikke det. De som får medienes søkelys rettet mot seg, de synes ikke at ytringsfriheten i den situasjonen er så veldig hyggelig. Ytringsfriheten blir av og til litt sånn som trekkes fram med festlige anledninger, 17. mai-taler og slikt, men den har i høyeste grad en realitet. Politikere som tas med buksene nede, eller hendene i kakeboksen, eller et eller annet sånt, de er ikke veldig glad for ytringsfriheten når de blir avslørt. Men det er en av grunnene til at vi har ytringsfrihet. Ytringsfriheten er ikke absolutt og ubetinget. Det er noe av det vi kommer til å bruke mest tid på. Det kan være mange grunner til å begrense ytringsfriheten. Det er gjerne slik at hvis du spør, er du for ytringsfrihet? Ja, man er for ytringsfrihet. Hatefulle, diskriminerende ytringer? Nei, det er man kanskje ikke for. Pornografi? Nei, og så videre. Sånt. Og alt dette er jo spørsmål om ytringsfrihet. Og vi begrenser den, og vi aksepterer en del grenser. Så om vi setter opp ytringsfriheten her, så ser vi mange grunner til at vi avgrenser ytringsfriheten. Det kan være diskriminering, som vi ikke ønsker, rasisme, seksuell legning, kjønn, religion, og så videre. Personvern. Og under det så kan vi ta med injurier eller ærekrenkelser. Vi kan ta med privatlivets fred. Og vi kan ta med personopplysninger. Altså det som jeg har valgt å kalle skadelige ytringer, og jeg har ikke klart å finne noe bedre ord for det. Jeg synes ikke det er noe godt uttrykk, men jeg har ikke klart å finne noe bedre. Det gjelder for eksempel pornografi. Oppfordre til visse handlinger. Straffbare handlinger, for eksempel. Blasfemiske ytringer.
ser jo at dette med skade, ytring og diskriminering, det henger sammen. Alt dette henger jo sammen. Alt henger sammen med alt. Personvern, skadelytringer, henger også sammen. Så kan det være enkelt andre ting som også kan begrense ytringsfriheten. Dette er noe av det vi kommer til å gå gjennom. Og det er disse grensene langs disse strekene her, altså om grensen mellom ytringsfrihet og diskriminerende ytringer, grensen mellom personvern, ytringsfrihet, grensen mellom det jeg da har kalt skadelige ytringer og ytringsfrihet. Det er i det grenseområdet her vi skal bevege oss mest. Det er en interesseavveining. Det er ytringsfrihet på den ene siden. Og det er hensyn til diskriminering, personvern, farlige ytringer, alt dette, som er på den andre siden. Og vi må avveie dette mot hverandre og se hvor vi havner. Og man kan alltid diskutere i sånne interesseavveininger hvordan balansepunktet skal ligge. Og det kan vi alle ha meninger om. Hovedtema for denne forelesningsrekken er hvordan den er foretatt innenfor rammen av gjeldende norsk rett. Her er et knippe saker som har vært fremme i den senere tid. Håndtering rundt koronapandemien har gitt oss ganske mye. Her er sak om at regjeringen utreder grunnlag for å innføre portforbud. Vi skal ikke diskutere portforbud, men det problematiske ytringsfrihetsperspektiv var at det ble på utgangspunktet så mye hemmelighetskremmeri rundt den utredningen. NRK fikk avslag på så godt som alle krav om innsyn i dokumentene i dette. Ga de seg vel etter en stund. De fikk altså ikke innsyn i noe som var veldig inngripende lovgivning i prosessen forut for det. Det har jo for så vidt regjeringen fått kritikk for på en del, god del ting når det gjelder hvordan jeg har håndtert koronapandemien. Jeg skal ikke diskutere koronapandemi og hvordan regjeringen har håndtert dette. Men det har vært en del ytringsrettsspørsmål knyttet til det. Så var det skihopperen Halvor Granerud som kom til å si noe stygt om en polsk skihopper. Han er forbannet for et eller annet, har da fått tusenvis av hatmeldinger, ganske mange stygge hatmeldinger etter det. Visstnok basert på en litt dårlig oversettelse til polsk som ble spredt i Polen. Sosiale medier, som vi også skal diskutere etter hvert, kan godt være problematisk. Donald Trump, han ga oss mange ting å tygge på når det gjaldt ytringsfrihet. Som vi fikk med oss, så ble han utestengt fra Twitter og Facebook og Instagram. Helt på slutten av sin karriere, som gjorde nok at han satt og surmulet og ser for meg at han hamrer på tastatur og skjønner ikke riktig hvorfor ikke noe skjer. Det var jo egentlig ikke veldig synd på Donald Trump. Altså, han slapp til. Han kunne jo bare knipset og innkalt en presskonferanse, all verdens medier ville ha stilt opp og gjengitt det han sa, med mindre han kom med de helt mest absurde påstander, som jo han også av og til kunne tenke litt å gjøre. Men det at noen kommersielle selskaper som Facebook, som vil også eie Instagram og Twitter og andre sånne sosiale medier, kan sitte og bestemme hvem som skal få lov til å ytre seg, og hvem som ikke skal få lov til å ytre seg. Det er problematisk i et ytringsfrihetsperspektiv. Her om fra Kina. Det er Didrik Sødlin som skriver. Han er rådgiver i Human-Etisk Forbund, men han er jo opptatt også av religionsfrihet. Så han er ofte en av de som forsvarer ulike religioner og religiøse ytringer. Og her da sier han noe om statsateisme fra Kina, som bruker religion for å undertrykke uigurene, for eksempel. I Polen, hvor også ytringsfrihet står svagt, hvor Polen, sammen med Ungarn, i det som etter hvert har blitt Vesteuropa, har jo blitt skikkelig sånn reaksjonære, totalitære stater, og hvor man da i Polen liksom erklærer noe som LHBT-frie soner, og da at noen har tatt denne helgenskikkelsen med en sånn regnbue rundt, risikerer man da fengsel for i Polen. Klart det burde jo være en helt uproblematisk ytring, for så vidt. Dette bildet
hengt opp i Rosenkrantz gate i Oslo. Det er bilder av kurdiske kvinner med et sitat fra en av kurdiske lederne, og det reagerer det tyrkiske utenriksdepartementet på, og vil gjennom tyrkisk ambassaden i Norge kreve dette bildet fjernet, fordi at de mener at dette hyller terrorisme. Tyrkia har definert kurdiske organisasjoner, i hvert fall en god del av dem, som terrororganisasjoner. Noen ganger har de vel opptrett som terrororganisasjoner også. Men det har alltid vært slik at makthaverne definerer sine hardeste motstandere som terrorister. Naziregimet i Norge under krigen definerte Milorg som terrorister. Nelson Mandela ble jo av mange ansett for å være terrorist, og ANC ble ansett for å være terrorisme. Norsk UD drev aktiv terrorfinansiering, om man skulle anse han for å være terrorist, ved at de smugler penger inn til ANC i sin tid. Så er flere, så er et oppslag om USA. Flere hundre forlagsfolk går imot at Trump får utgi bøker. Det var ikke bare Trump, det var også andre i Trump-administrasjonen, og det synes jeg var særdeles problematisk. De som burde vært forsvarere av ytringsfrihet, som forlag, som forfattere, at de skal si at nei, Donald Trump, han skal ikke få lov til å utgi noen bok. Og heller ikke en del andre i hans administrasjon. Det er et mildt sagt problematisk synspunkt. Majestetsfornærmelse. Thailand er et av de verste landene i så måte. Her er det en som får 43 års fengsel for majestetsfornærmelse. Rettighetsgruppe i Thailand. Aleksej Navalnyj, som jo overlevde et forgiftningsforsøk fra russiske myndigheter. Jeg vil jo tro på at det var de som stod bak, selv om de benekter det selv. Og sier at hvis vi hadde forsøkt på det, så hadde vi fullført jobben. Da hadde han ikke overlevd. Men i alle fall, han tiltalt seg ærekrenkelser mot noen russiske veteraner, krigsveteraner. Det er ganske vanlig at man bruker ærekrenkelser, eller blasfemi for så vidt, for å prøve å stoppe kritiske politiske ytringer. Det er klart misbruk av slik ærekrenkelsesbestemmelse, slik synes nå jeg. Men vi ser ganske mange forsøk på det. Nylig ble en dømt til fengsel for Facebook-trusler mot FRP's Jon Helgheim. Han er en av de politikere jeg liker absolutt dårligst. Han står for alt det verste i FRP, synes jeg. Men det betyr jo ikke at det er akseptabelt å fremsette trusler mot ham. Altså, Jon Helgheim og andre skal selvfølgelig også ha sin ytringsfrihet. Og det er helt uakseptabelt at noen fremmer trusler mot dem, fordi at de er uenige i det de har mener og det de har sagt. Ja, noen har valgt en mediestrategi som går ut på ikke å kommentere noe som helst. Og jeg vil si, dessverre så har det ofte vist seg å lykkes. Her er det en såkalt influencer som nekter å svare pressen etter at hun fikk kritikk for å ha reist til Dubai for å være sammen med kjæresten sin under koronanedstengningen med mye reiseforbud. Og som vi skal komme til, taushetsretten er også en del av ytringsfriheten. Man har full rett til ikke å ville svare, til ikke å ville kommentere saker. Og som vi ser at hun gjør og noen andre gjør, at i stedet for å svare på spørsmål fra journalister, så velger de å legge ut sin versjon uten ubehagelige kritiske spørsmål i sosiale medier med mer. Det er jo ikke bare hun som gjør det, vi har jo sett en del politikere velge samme fremgangsmåte. Denne fra Danmark ganske nylig. Man satte fyr på en dukke av danske statsminister Mette Frederiksen. Så tente man på et testsenter som gjør noe helt annet. Og ble da fengslet for dette. Og hadde også fått en plakat hvor det stod at hun må og skal avlives. Og da kan man diskutere om dette er en trussel. Da jeg først så den, før jeg leste mer, så tenkte jeg liksom, har de begynt å straffe voodoo i Danmark? At de sier at det å brenne en dukke av statsministeren, om det i seg selv skulle være ulovlig?
Men det er klart, det kan tyde som en kan i seg selv, ses på som en trussel, og sammen med andre ting, så kan det tolkes som en ganske så alvorlig trussel. Det er en sak ganske nylig. Joe Biden utnevner nye ledere for USAs globale radiostasjoner. Vi hørte jo en god del i valgkampen i USA om andre lands forsøk på å påvirke valget i USA. Og det var liksom så forferdelig at de skulle gjøre det. Men altså disse radiostasjonene, Radio Free Europe og hva de nå heter for noe alle sammen. Ja, dette er jo radiostasjoner, USA har jo hatt sånne lenge, for å påvirke andre land. Kan man diskutere den gamle Øst-Europa, hvilke valg det var å påvirke. Men altså det er jo politisk påvirkning i andre land gjennom disse radiostasjonene, det har jo USA drevet med veldig lenge. Og det at noen andre nå har forsøkt å påvirke valg i USA via sosiale medier, man kan diskutere hvordan de gjorde det, men det i seg selv at man forsøkte å gjøre det, det er ikke overraskende. Jeg synes i og for seg heller ikke at det er så veldig problematisk. Det var så mye nå, og da satser jeg på å være tilbake om en ukes tid med neste tema.